enn det du ser bak her nå. Det skal rives, hvor vi skal bygge 28 leiligheter, fordelt på 8 etasjer. Boligbyggerne i Bonum Eiendom støvsuger markedet for tomter og gårder der det kan bygges. Her sitter de som kartlegger eiendommer og ringer ut til eiere. Og alle de vekstkåte utbyggerne presser prisene på sentrale tomter i været. Tomteprisen på bolig den har gått kanskje 70% de siste 3 år, i en periode hvor boligprisen har gått 40%. Men boligprisfallet de siste månedene har fått interessen for tomtekjøp til å dale. Da kan du se at utbyggere som kanskje ser at vi trenger ikke så mye tomt som vi trodde i fjor. Vi byr ikke på den tomta, eller vi byr litt lavere på den. Vi tror det kommer til å komme en del gode muligheter med tanke på tomtekjøp, som følge av den korreksjonen som vi tror egentlig er ganske naturlig at kommer. Du, her skal vi bygge 48 leiligheter. Pål Gundersen, som bygger på Myrvold sør for Oslo, tror prisene både på tomter og nye boliger er på vei ned. Etter mange år med økte tomtepriser, så opplever vi nok kanskje det siste halvåret at tomteprisene har falt litt. Nå koster en ny bolig i Oslo i snitt rundt 70 000 kroner per kvadratmeter. Av dette utgjør tomten typisk 24 000 kroner per kvadratmeter. Og når tomteprisen går ned, går trolig salgsprisen ned. Ved at vi kan kjøpe prosjekter billigere, så er vi også i stand til å kunne presentere dem for markedet på et lavere nivå. Vi satte prisene på dette prosjektet nå forrige uke, og den prislista er nok noe lavere enn vi ville ha priset det til i mars-april tidligere i år.